til saltvannet. Her har vi flere arter. Midt i kamera nå så har vi torsk, nasjonalfisken vår, som vi har bygd mye rikdom på. Rett over der så en hai, en småflekka rødhai. Og så har vi en ulke midt i kamerabildet, og bak der så har vi en steinbitt, altså ganske variert. Og så har vi sei som svømmer høyere opp. Og her tilbake til den småflekka rødhaien, som er langs kysten. Og en sjøstjerne i bakgrunnen. Her er vi tilbake til steinbitten, midt i bildet. Her har vi en hai, småflekka rødhai, svømme gjennom ålegras.